Hallaus! For dere som ikke kjenner til meg, jeg heter Kristoffer Kjellert, en komiker her fra Bergen. Og når jeg sier her, så er det boden min. For det vanligvis så står jeg foran ekte mennesker som sitter sammen i salen, og det er kanskje fullsatt, og vi klemmer hverandre, og vi koser oss sammen, og vi jubler og ler, og vi kysser og vi klemmer. Men det er ikke lov i år, av naturlige årsaker. Jeg tror mange har funnet ut at det er mye man kan gjøre over nettet. Vi har møter over nettet, vi er på stream, vi er på Zoom, vi er på Teams, vi er på Meet, vi er på alt mulig utenom Skype. For Skype har ikke fulgt med i timen. Jeg vet ikke hva som skjedde med Skype, men drit i Skype. De ligger i fortiden. Og hva skal man gjøre nå i sommer, når det fortsatt er ganske mye smitt ute i samfunnet, og restriksjonen er ganske så strammesen? Det blir jo ingen sommerfest sånn som vi kjenner til den. Sånn som vi husker blåturer med en ferge, stappfullt, alle sammen inne på samme doen. Altså, det er ikke lov i år. Vi er nødt til å finne på noe nytt, vi er nødt til å være kreative. Og vi har funnet ut at hvis ikke folk kan komme til en sommerfest, så kan jo sommerfesten komme til dem. Da kan de sitte hjemme, eller i egnede lokaler som følger restriksjoner i kohorter. Og så kan vi streame innholdet. Så kan vi være sammen på nettet, i live underholdning. Vi kan ha kokkelering i studio. Sjefen din kan komme i studio og lage mat sammen med oss. Vi kan ha vinkenner som forklarer vin. Dere får en matkasse tilsendt der dere bor, eller dere kan komme og hente den hos oss, der vi avtaler. Vi kan sammen lage mat som vi spiser og koser oss med. Dere blir forklart om prosessene og viktigheten av sødmen, syrligheten, bitterheten, alt det der du får når du besøker en god restaurant med stjerner i taket og stjerner i boken og stjerner av kritikere. Det kommer til å bli en unik og enestående opplevelse. For det, vi lever i en rar tid. Det må vi bare innse, og da må vi gjøre det beste ut av det. Og jeg tror dette her er det absolutt beste et firma kan finne på nå til sommer, som et substitutt for det som vanligvis er av sosialt samvær med kollegaer og venner. Du får stand-up, du får bingo, du får quiz. Vi finner ut av hva du har lyst på. Du kan få musikk, du kan få kokker som er kule, kan lage mat i studio, kan spille band etterpå. Vi kan gjøre hva vi vil. Det er kun fantasien som setter restriksjoner, og selvfølgelig fysisk lov og økonomi. Det er masse som setter restriksjoner, selvfølgelig er det det. Men vi kan sammen finne et opplegg som bare er ufattelig fett. Og du kan kjøpe hele kvelden alene for ditt firma hvis du er 200 pluss, eller du kan gå sammen med andre firmaer, så kan dere kjøpe en dag når vi kjører en felles pakke til dere. Og dette her kommer til å bli helt unikt. Det kommer til å bli fabelaktig. Det kommer til å bli fantastisk. For det er bare i år dette kommer til å skje. Vi lever i en spesiell tid, og da er det viktig å tenke kreativt og annerledes. Jeg har veldig troen på at dette kommer til å bli det kule å gjøre i år. Det har jeg virkelig. For vi har satt sammen masse gøye personer, masse gøye folk. Vi har Thomas som kan kokkelere på kjøkken og vise hvordan jeg lager for eksempel en risotto. Hvem er det som har laget risotto? Jeg vet ikke, jeg har bare hørt om risotto. Jeg har ikke smakt risotto engang. Jeg har lyst til å lage risotto. Jeg er glad i matet. Men han er jo matgal. Han driver steder, og han har peiling, og han kommer for å vise. Det kommer folk og viser hvordan de skal dandere forretten. Det kommer folk som viser hvordan de skal mikse drinken. En mixolog eller bartender, jeg vet ikke hva det heter. Hva heter det, sommelier? Nei, det er de som har peiling på. Hvem er du? Du er fiktiv, det er ingen som står der. Selvfølgelig er det ikke det, jeg er jo alene i den boden. Men jeg snakker med en fiktiv person for å finne ut av hva det er, og jeg tror det er bartender eller mixolog. En eller annen kommer til å vise hvordan du lager den ultimate sommerdrinken, så vi kan kose oss sammen og kulere og mikse og ha det gøy sammen på stream, ok? Skjønner dere opplegget? Jeg tror det blir fett. Jeg har veldig troen på dette her. Så ta kontakt med oss, så klarer vi å skreddersy et opplegg og finne ut av det sammen. Og vi kan ha hashtag-konkurransen for det beste bildet. Vi kan gi premie til den beste Hawaii-skjorten. Den verste Hawaii-skjorten! Dummeste barten! Den tynneste barten! Ingen bart! Vi er åpen for det meste, og vi har lyst til å levere. Vi har lyst til å levere stand-up, vi har lyst til å levere quiz, vi har lyst til å levere cooking, vi har lyst til å levere folk i studio, vi har lyst til å levere en full pakke for deg og firmaet ditt. Så jeg håper at du tar kontakt, og håper at det sprer seg. Jeg håper at dette blir tingen å gjøre i sommer. Hvis du har et sosialt budsjett i firmaet ditt, som kanskje ikke har blitt rørt på lang, lang tid. Nå har du muligheten til å åpne litt på den pungen, ta ut noen gullmynter, hive dem på de ansatte og si, vet du hva, jeg setter pris på dere, og nå skal vi ha det gøy sammen. Nå skal vi ha det gøy sammen, vi skal ha det gøy sosialt, vi skal ha det fett. Vi skal lage en enestående, unik, fabelaktig aften. Sammen med han en jøken i boden og alle de andre. Så jeg håper at dette blir det riktige å gjøre i sommer. Jeg håper at du er med, og jeg håper at vi rett og slett skal bare finne på noe galskap og ha det skikkelig gøy sammen. Ha det bra.